Ikke en konkurranse hvor de to vinnerne får bo her, da. Mads, kan du ta med paraply til meg? Hvis du kødder, så er du morsom. Takk. Hvis du mener det, så er du testetre. Jeg kødder, men kan du fortsatt hente den? Nei. Faen, det er kaldt oppe her. Kaldt på her, ja! Det er faen meg helt jævlig. Ok, da skal rommene avgjøres. Det er da alle går uti på likt, og omgjør å være uti lengst. Og så husk, det ligger i huet. Du, vet du hva? Nå må du puste. Ja, nå. Fortsatt morsom. Ja. Ta av med kåpene. Du, det er ikke du skal stå sånn. Det blir for dumt. Det er jo liksom... Det er for kaldt. Det er april. Det er Spania, kom igjen. Det hjelper ikke. Ja, tenk nå. Jeg blir flau. Ok. Vent nå! Nei, bare få det her! En! Nei, men her er det ikke kommet så rett på! Nei, altså! Kan dere ikke bare hoppe når jeg teller til tre? Ja, hva er det blant det? Få i gang dette her! Men hvem er det ute? Jeg skal stå igjen her! Nei, nei! Ok! En, to, tre! Kom igjen da! Kom igjen! Nei, nei, nei! Nei, dette går ikke! Dette går ikke! Nå blir jeg helt flau på hele sportsklubbens vegne. Jeg var ikke under engang. Ok, da er du siste plass og velger til slutt. Mats er på siste. Det er Oskar. Jon Martin, Erik Mats. Da velger Oskar, så velger jeg, så velger du, så velger du. Ok, ta prosessen nå, du velger først. Ja, jeg velger det svaret med. Jeg tar det lille. Bare litt fram, to sekunder. Hvorfor tar du det lille? Ja, hvorfor i helvete tar du det? Den senga er mye lille, bedre, og jeg orker ikke å høre på en fising av rapinga di. Sorry. Erik. Da kan du velge om du vil sove på det lille minsterommet med Jon Martin, eller på det store rommet med Oskar. Proping eller ikke proping? Det er jo egentlig... Det er fising opp mot utsikt. Det er fising opp mot utsikt. Nei, jeg fiser ikke så mye engang. Jeg har ikke blitt til å si at du driver fiser. Jeg fiser ikke så mye engang. Da vil jeg heller dele rom, men pendriter. Som, ja, da sover jeg med Jon Martin. Da kan dere to psykopatene sove inne på det fine rommet. Ikke dra meg i den der kloakpsykopatien hans. Jeg er ferdig med det greia. Ferdig med det? Du skal skifte badekåpet. Du var ikke innenfor rommet før du sto og viser om kølla. Da er det... Ikke noe sånn... Jeg er spent på å høre reglene på rommet ja, deres. Ja, det kommer til å ha. Ja.